Hei alle sammen. Fint å se dere. En og en dag, ny muligheter. Fint å se dere, fint at vi kan samles sammen. Og takk til Gud at vi har den mulighet å være sammen igjen i Guds hus, i hans nerver. Og det er alltid gleder for oss, kristne, å møtes sammen og be sammen og synge sammen og ha den fellesskap. Og ikke minst at Gud, han er her, og det er den hovedgrunn vi er samlet i dag for å tilbe og prise navnet Jesus. Og det navnet, det er stort. Og vi skal glede oss til det, at vi kan prise navnet Jesus. Vi har besøk i dag. Vår bror Per Ole skal være sammen med oss i dag, skal dele Guds ord, og vi skal se frem til det. Det er kjekt å ha besøk. Og før vi skal gå videre i møte, før vi skal prise og lovsynge Gud, la oss be sammen at Gud kan virkelig igjen og igjen gjøre noe iblant oss i dag. Og vi vet alle sammen at Gud, han er trofast, og det står i ordet hvor to eller tre er samlet i hans navn, så han er midt iblant dem. Og jeg er ganske sikker på at vi er samlet i hans navn. Og derfor vi kan vite at Gud, han er her. Gud er her for å løfte oss opp, for å gi oss noe, for å gi oss kraft og styrke. Han skal gjøre det arbeidet som han vil, men vi må være åpent til det Gud har forberedt for oss. La oss komme foran Gud slik som vi er, for at vi er i hans mektige armer, og han ser oss. La oss be sammen. Takk, kjære Jesus. Takk for dagen i dag. Takk for ny dag, for nye muligheter. Takk at vi kan samles sammen. Og takk for at du er her midt iblant oss, Jesus. Takk for din trofasthet. Takk for din godhet. Takk for din kjærlighet, Jesus. Takk at du ser hver enkelt den som er både her inne og som er sammen med oss på Facebook. Vi takker deg for hver enkelt den. Vi takker deg for at vi har den mulighet å samles i dag, Jesus. Takk for din arbeid. Takk for din hellige ånd. Og takk at du har forberedt å gjøre noe iblant oss i dag. Og vi, Jesus, vi kommer foran deg slik som vi er. Og vi ønsker å oppleve deg på nytt igjen og igjen, Jesus. Vi trenger deg hver dag, Jesus. Og vi ønsker å se deg i dag. Vi ønsker å oppleve deg, Jesus. La din hellige ånd virker iblant oss i dag, Jesus. Vi er åpent, Jesus. Gjør det du vil, Jesus. Alt som skjer her, Jesus, det er for at ditt navn skal være æret og opphøyet iblant oss i dag, Jesus. For at det finnes ikke større navn, Jesus. Det er bare deg som vi priser. Det er bare deg som vi løfter opp, Jesus. Velsigne alt som skal skje i dag, Jesus. Velsigne når vi skal synge, når vi skal be sammen, når vi skal løfte navnet Jesus opp. Velsigne oss, Jesus. Velsigne vår bror, Per Ole, som skal dele ordet. Og la det ordet skal gjøre den arbeid som du ønsker, Jesus. Vi takker deg for alt.
Og vi takker for hver enkelt den som er her og som er med oss på Facebook. Velsigne oss, Jesus. Vi trenger deg. I Jesu Kristi navn. I Jesu Kristi navn. Amen. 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 Vi skal synge sammen og la oss være oss åpent. Gud, han er her, og Gud ønsker å gjøre noe iblant oss i dag. Derfor la oss ha den bønnetilstand. La oss søke Herren fra hele vårt hjerte. Vi skal synge sammen. Ja, jeg håper det en del som kan den første sangen her. Det en sang som jeg tror nok jeg var med å synge for 35 år siden, eller sånn. Så den kom før meg her om dagen da. En seiersang nå fyller min sjel. En seiersang nå fyller min sjel. For det som ser umulig ut har Gud en løsning på. En seiersang nå fyller min sjel. En seiersang nå fyller min sjel. For det som ser umulig ut har Gud en løsning på. Når jeg ser på meg selv, når jeg ser på meg selv, har jeg ingen ro. Når jeg ser på Jesus, kan jeg begynne å tro. En seiersang nå fyller min sjel. En seiersang nå fyller min sjel. For det som ser umulig ut har Gud en løsning på. En seiersang nå fyller min sjel. En seiersang nå fyller min sjel. For det som ser umulig ut har Gud en løsning på. Når jeg ser på meg selv, har jeg ingen ro. Når jeg ser på Jesus, kan jeg begynne å tro. En seiersang nå fyller min sjel. En seiersang nå fyller min sjel. For det som ser umulig ut har Gud en løsning på. En seiersang nå fyller min sjel. En seiersang nå fyller min sjel. For det som ser umulig ut har Gud en løsning på. Når jeg ser på meg selv, har jeg ingen ro. Når jeg ser på Jesus, kan jeg begynne å tro. En seiersang nå fyller min sjel. En seiersang nå fyller min sjel. For det som ser umulig ut har Gud en løsning på. Amen. Halleluja, du bor i meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Halleluja, du bor i meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra
fra deg. Jeg frykter ingenting, jeg er aldri redd, for du er med meg hver en dag, ja, hver en stund. Jesus, jeg priser deg. Jeg løfter mine hender til deg, Gud, og jeg priser deg. Du er så god, og din nåde varer for alt. Halleluja, du bor i meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Halleluja, du bor i meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Halleluja. Halleluja, du bor i meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Halleluja, du bor i meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Jeg frykter ingenting, jeg er aldri redd, for du er med meg hver en dag, ja, hver en stund. Jesus, jeg priser deg. Jeg løfter mine hender til deg, Gud, og jeg priser deg. Du er så god, og din nåde varer for alltid. Du er så god, og din nåde varer for majestet, konge i evighet. Jord og hav og himmel, alt er skapt av deg. Majestet, konge i evighet. Du en borg til frelse, et sikkert skjulested. Vi vil opphøye deg, kong Jesus. Hvert et kne skal bøye seg for deg. Vi vil opphøye deg, kong Jesus. Ingen er som du, nei, ingen er som du. Majestet, konge i evighet. Jord og hav og himmel, alt er skapt av deg. Majestet, konge i evighet. Du en borg til frelse, et sikkert skjulested. Og vi vil opphøye deg, kong Jesus. Hvert et kne skal bøye seg for deg. Vi vil opphøye deg, kong Jesus. Ingen er som du, nei, ingen er som du. Vi vil opphøye, vi vil opphøye deg, kong Jesus. Hvert et kne skal bøye seg for deg. Vi vil opphøye deg, kong Jesus. Ingen er som du, nei, ingen er som du. Nei, ingen er
som du. Nei, ingen er som du. Virkelig ingen er som Jesus. Det er bare han som gir oss alt. Det er han som betalte pris for oss. Det er han som elsket oss først. Og vi virkelig tilber til en underbar Gud. Han er stor. Hans navn er stor. Og det er alltid glede for å komme foran Gud. Og vi skal be for hverandre, skal be for alle de bønnebjørn som vi har. Og det er fint å erkjenne og oppleve at Gud, han er ikke langt bort ifra oss, men han er nær. Han kjenner oss, alle våre tanker, alle de bønnebjørn og alt vi trenger, som det står i Guds ord. Han vet om det. Og derfor, la oss komme foran Gud slik som vi er. La oss åpne våre hjerter og bare snakke med Frelseren. Bare si det du ønsker å si til Gud. Det du har på ditt hjerte, og Gud kjenner det. Hvis du har bønnebjørn, så kan du løfte din hånd der du er. Og Gud, han kjenner våre hjerter, han kjenner våre tanker, kjenner alt vi trenger, brødre og søstre. La oss komme foran Gud med åpent hjerte. Takk, kjære Jesus, at vi kan komme foran deg slik som vi er, med den erkjennelsen at du vet oss. Du kjenner oss etter navn. Du kjenner alle våre dager, Jesus. Du kjenner alle våre tanker. Alt som ligger i oss er åpenbart og naken foran deg, Jesus. Du ser oss gjennom, og vi takknemlig for deg, Jesus. Vi takker deg for at du er den som er nær oss, Jesus. Du er Gud som har omsorg over oss, Jesus. Du er Gud som elsker oss. Du er Gud som er glad i oss, Jesus. Vi takker deg for det. Og du kjenner våre hjerter. Du vet hva vi trenger i dag, Jesus. Du kjenner alle de mennesker som har det vanskelig i dag. Vi ber for hverandre, Jesus. Vi kommer foran deg slik som vi er. Vi er dine barn, Jesus. Du ser hver enkelt den. Du ser alle behov, alle bønnebjørn. Du kjenner oss, Jesus. Du kjenner det vi trenger. Vi ber for mine brødre og søstre. Kom dem nær, Jesus, til hver enkelt den. Og velsigne hver enkelt den, Jesus. Du kjenner våre tanker og alle behov, Jesus. Vi løfter fram hver enkelt den, Jesus. Du ser hver enkelt den som sliter fysisk iblant oss i dag. Du kjenner hver enkelt den, og vi ber om din kraft og styrke. Lovt hver enkelt den opp. Du er vår frelser, og du er vår lege, Jesus. Alt vi trenger er i dag, Jesus. Velsigne hver enkelt den. Vi takker deg for Ketil, at du var i sammen med han så langt, og vi ber fortsette at din hånd hviler over hans liv, at du løfter han mer og mer opp, og du kjenner alle andre brødre og søstre som sliter fysisk, selv om vi kanskje ikke kjenner alle, men det som gleder oss er at du kjenner oss, Jesus. Du kjenner alle oss som sliter fysisk. Jeg ber at du kan komme ned. Du ser hver enkelt den som stiller spørsmål, som trenger kunnskap og visdom i dag, Jesus.
du känner oss, alla behov, alla bönebjörn. Du känner väl enkelt den som tänker väledelse för att den helige ånd. Vi ber om du kan komma ner till varenkel den. Välsigne alla dagar, Jesus. Och vår framtid, Jesus, den är i dig. Och vi gläder oss över dig, Jesus. Att alla dagar som vi ska få, alla dagar är i dina mäktiga armar, Jesus. Och du ser alla våra dagar för dem kom. Vi tackar dig för det. Vår framtid är i Jesu händer. Vi tackar dig för det. Välsigne möte fortsätt. Välsigne varenkel den. Välsigne ordet som ska förkynnas idag. Och låt det ordet gör något ibland oss idag. Vi önskar Jesus och höra ordet och hjälp oss att ta emot ordet med tro, Jesus. Vi tackar dig för varenkel den, att vi kan vara samman, Jesus, att vi kan stå föran dig och att du är här, Jesus. Att du är när, att du älskar oss, vi tackar dig för det, för din kärlek, för din trofasthet, Jesus. Du är underbar Gud och vi tacknämliga att vi är dina barn, Jesus. Att du har satt oss ifrån mörket till lys. Tack att vi kan vandra i tro och tack att vi kan se mot himmelen, Jesus. Vi tackar dig för allt. Tack för din helige ånd som är här idag. Tack att du berör våra hjärtar, Jesus. Tack att vi kan erkänna att du är god, att du är underbar Gud. Tack för din kärlek. Inte allt vi kan förstå, Jesus, hur stor din kärlek är till oss, Jesus. Men oavsett vi tar emot det och vi är tacknämliga för dig, Jesus. Tack att du har gjort allt vi tränger, Jesus. Och alla våra dagar, oavsett, är i dina mäktiga armar. Sällan icke alla dagar är lika enkelt för oss, men vi vet att alla dagar är dina mäktiga händer och du har sagt att du ska vara tillsammans med oss alla dagar. Och vi stolar på dig, Jesus, för att du är alltid trofast. För att du är Gud som är trofast. Vi tackar dig för allt. Igen och igen i ber, välsigna mina bröder och systrar. I Jesu Kristi namn. Amen. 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 Fint att uppleva att Gud han är här. Och uppleva igen och igen att han är trofast. Att han berör våra hjärtan, att han gör något ibland oss. Och vi ska höra orden och la oss vara öppet. Det Gud har förberett för oss. Och varsågod Per-Ole, vär frimodig i Jesu namn. Tack för sist allesammen. Lige så, ja. Dere må ikke være så frimodig. Det er litt farlig det. Vi kan jo bli blandet sammen med pinsevenner og greier. Så det er ikke bra. Halleluja, er ikke det fantastisk å være frelst? For en ubegriplig nåde å få tilhøre en fantastisk Jesus som har gitt oss et helt nytt liv. Og her er vi samlet innenfor hans fantastiske navn. Vi skulle nesten stått på stolene og ropt halleluja. Men ser du dette der? Det er ikke så bra det her. Jeg skal dele et budskap med dere i dag, men før jeg gjør det så har jeg lyst til å dele en sang om Emmaus-vandrerne. Jeg tror denne sangen er skrevet av en tidligere forstander som heter Gunnar Bordevik. Hvis jeg ikke husker alldeles feil, så var det han som skrev denne her.
Og den handler egentlig om at vi trenger en åpenbaring over ordet. Vi kan holde et foredrag, men vi trenger en åpenbaring over ordet. Og det er det denne sangen handler om. Skal vi se, jeg må sette på en sånn. Sånn. På veien til Emmaus vandret to menn med hvorfor og spørsmål om menn. De gikk der fortvilet og grunnet på alt, mens hjertet var mørkt og kaldt. Men på veien der kom det en mann til dem da, som av skriftene for dem utla. Og de kjente at hjertet ble fylt av hans ild, av Jesus hans stemme så mild. Han begynte fra Moses og profetene med om at han skulle dø i vårt sted. Og han gikk gjennom salmenes bok, og de fant at alt om Messias var sant. Men på veien der kom det en mann til dem da, som av skriftene for dem utla. Og de kjente at hjertet ble fylt av hans ild, av Jesus hans stemme så mild. Og de nødde ham inn bort til bos der de satt, av den fremmede gjest helt betatt. Men da brødet han brøt, ja da kjente de ham, for det var Jesus Guds ofrede lam. Ja, på veien der kom det en mann til dem da, som av skriftene for dem utla. Og de kjente at hjertet ble fylt av hans ild, av Jesus hans stemme så mild. Når Jesus åpenbarer seg, og det er veldig spennende å være predikant. Og jeg husker når jeg var pastor, nå er jeg pensjonert pastor, men når jeg var pastor så pleide jeg å jobbe sånn at jeg visste på en måte veldig lang tid forveien hva jeg skulle preke om. Som regel så visste jeg cirka et halvt år fremover, og jeg la opp og planla litt sånn i lang tid hva jeg ville preke om. For jeg kjent som pastor, så kjenner du jo menigheten, og du kjenner den hellige ånden, og du får sånne linjer da, som du preker etter. Men så hendte det en gang iblant at Gud kom midt inn i en sånn rekke av prekene som jeg hadde lagt opp, og så hendte det en sjelden gang, må jeg si, at jeg kunne få et kunnskapsord ved den hellige ånd, eller en profetisk hilsen som gjorde at jeg la vekk den preken, og så prekte jeg noe helt annet inn i det møtet. Så tok jeg det igjen neste gang. Og en gang iblant, også veldig sjeldent, så opplevde jeg at Gud sier til meg, vil du legge vekk preken din i dag? Og da begynner du å svette. For da tenker du, kjære Gud, det hendte veldig sjeldent. Til dette møtet så hadde jeg lyst til å preke om noe helt annet egentlig. Men så fikk jeg, du vet ikke, når du går sånn når du skal preke på søndag, så går du og sukker og ber til Gud og leter litt, ikke sant? Hva preker jeg på søndag, Gud? Du går sånn. På tirsdagskveld så fikk jeg ikke et profetisk budskap eller noe sånt, men jeg fikk en veldig sterk fornemmelse, jeg må si det sånn,
Og det var en spesiell grunn til at jeg fikk en fornemmelse av at jeg skulle preke til et menneske enten her eller som ser på oss på Facebook på et eller annet tidspunkt, som er i ferd med å gå bort fra Gud. Det kom til meg, og det ble veldig alvorlig. Og jeg fikk veldig sterkt for meg at du skal preke til et menneske med sterk formaning om å holde fast på Jesus. For det som er helt klart, det er at det, hvis vi lar Jesus gå fra oss, så lar vi også himmelen gå fra oss. Mister vi Jesus, så mister vi himmelen. For den veien vi er kommet inn på, den kaller vi også for himmelveien. Det er jo himmelen som er målet med alt vi gjør. Og en dag så skal vi, når vi leser Johannes åpenbaring, toge inn i en fantastisk himmel. Fantastisk himmel. Men da må ikke vi gi slipp på Jesus. Da kan ikke vi gå bort fra Jesus, uansett hva det er som lukker oss og drar. Så i dag kjenner jeg at jeg må preke med formaning om å holde fast på Jesus. Og så tror jeg det er et spesielt menneske som kommer til å få det, men dette vil jo også, alle vil jo få noe av det. Men det kommer til å tale inn i hjertet, det er fornemmelsen min i dag. Så vi skal slå opp nå i 1. Korinterbrev 15. Jeg vet ikke om du legger kanskje opp tekstene etter hvert her, er det sånn? 1. Korinterbrev 15, 1-8 er det vi skal lese her først da. 1. Korinterbrev 15, 1-8. Og da skriver Paulus til menigheten her. Dette var jo en menighet som Paulus hadde besøkt noen år, kanskje den 5 år tidligere, det er litt vanskelig å tidfeste eksakt. Men nå skriver han tilbake. Og så sier han da i 15.1. Jeg kunngjør dere, brødre, det evangelium som jeg forkynte dere, altså da for noen år tilbake når han kom dit, og så sier han dette, hør på dette, som dere en tok imot, to står fast i, tre blir frelst gjennom, så sant dere fire holder fast. Dette er 1988-bibelen som jeg leser fra nå. Og det er vel omkring noe av det samme vi har her. Men her taler han til dem om at dere tok en gang imot evangeliet. Nå står dere fast i det. Og en dag blir dere frelst, men da må dere holde fast. Det er budskapet til Paulus i dette første avsnittet her i kapittel 15. Og da er det sånn, venner, at det, hvis vi skal nå himmelen i dag, så kan vi ikke gå fra Jesus. Vi kan ikke forlate Gud, men vi tok imot en dag, og vi står fast i det, og så blir vi frelst, så sant vi holder fast. Så det er det jeg kjenner ligger på hjertet mitt i dag, å formane til å holde fast på det vi har fått tak i, og ikke gi slipp på til syvende og sist himmelen. Og så er det sånn at som kristen da, jeg har jo vært frelst nå i nesten 50 år, så har jeg, og jeg må si med sorg, og jeg tror alle kristne opplever sorg, at jeg har sett noen kristne som har kommet til Jesus, og så har de blitt borte igjen fra Jesus, og vi har mistet dem rett og slett. Veldig ofte når det skjer, så er det som regel fordi de ikke har blitt grunnfestet i Kristus. Men den fornemmelsen jeg fikk på tirsdag, det var at jeg kommer til å tale til et menneske her i dag, som har vært frelst i mange år, men som allikevel er i ferd med å gli bort fra Gud. Hva er det som gjør at et menneske blir borte fra Gud? Det vet vi veldig mye om, for Jesus underviser oss om det i Lukas 8. Vi skal lese litt fra Lukas 8. For Jesus har jo en mengde lignelser, 42 lignelser, og han underviser om mye godt himmelsk på en jordisk måte gjennom jordiske eksempel og bilder. Og her lærer Jesus oss rett og slett hva som skjer når et menneske blir borte fra Gud. Eller vi må si hva som kan skje, for det er også andre ting. Men i Lukas 8, 5 og utover, så står det på denne måten. En såmann gikk ut for å så ordet, eller sitt korn.
Og da sådde folk noe ved veien, det ble trakket ned himmelens fugler og åtte opp, noe falt på steingrunn, og når det vokste opp, så visna det, for det hadde ikke vete. Noe falt blant torne, og torne vokste opp og kvalte det, men noe falt i god jord, og det vokste opp og ble til frukt i hundrefold, åndelig vekst. Så legger han ut denne lignelsen da fra vers 12, Lukas 8, 12. Så sier han, dem ved veien, det er dem som hører ordet. Og så sier han også veldig dramatisk, men så kommer djevelen og tar ordet bort fra deres hjerte for at de ikke skal tro og bli frelst. Dette er mennesker som hører ordet, og det skjer stadig vekk gjennom fjernsyn, gjennom radio, og sikkert også i gudstjeneste og møte. Men de forkaster det, djevelen raner det fra dem før de får tatt imot det, og de blir egentlig ikke frelst. Jesus sier, det kommer til å skje. Dere kommer til å preke ordet, det er ikke alle som kommer til å ta imot. Men så fortsetter han, så sier han, dem på steingrunnen, det er dem som tar imot ordet med glede når de hører det. Men de får ikke rot, så de tror bare til en tid. Men når prøvelsen kommer, eller det kan også oversettes med når fristelsen kommer, de ordet er veldig beslektet i grunnteksten, så faller de fra, sier han. De faller fra, for de har ikke djup jord og djupe røtter. De får liksom ikke etablert seg djupt. Og så sier han, det er også en annen gruppe mennesker som kommer til å komme til tro i vers 14. Disse som faller blant torne, det er dem som hører. Og disse blir frelst. Men mens de vandrer, altså gjennom livet, livet går, så kommer det inn bekymringer, rikdom, livets lyst, og de kveles så de ikke bærer full frukt. Så sier han, men det er også noe som faller i god jord, og vi må jo bare si halleluja for dem. Og det er det som faller i god jord, og det er dem som hører, og så sier han, og holder det fast. Det er det som er poenget i kveld. De holder i formiddag. De holder det fast i et vakkert og godt hjerte og bærer frukt i tålmodighet. De tåler når det er nødvendig å tåle også, og de bærer frukt fordi de holder ting fast. I Matteus sin versjon av denne lignelsen, her stod det rikdom. Men Matteus, han bruker dette uttrykket rikdommens forførelse. Det er et veldig ubehagelig ord. Rikdommens forførelse gjør at mange mister taket. Jeg husker når jeg var helt nyfrelst ute i Philadelphia, eller med Øystein og flere, da var det en mann som ble frelst i menigheten. Han var litt eldre enn oss. Han var kanskje midt i 20-årene da. Han ble frelst fordi broren ble frelst på Østlandet. Og gjennom broren så blir denne mannen påvirket, og så treffer han en del ungdommer fra Philadelphia, og så blir han frelst, og så begynner han å gå i møter våre. Han kom fra en kriminell bakgrunn. Han var mye borte i alkohol, rus, dame, kriminalitet av mange forskjellige slag. Men han kommer inn i møter, og han blir frelst, og han blir en glad kristen. Og han priste Gud, husker jeg. Vi hadde ham med i bibelgruppe. Vi hadde ham med i bønnemøter våre. Og han satt og frydet seg. Og dette varte i noen uker. Så begynte han å avta, og vi begynte vi så ikke han så ofte. Så viste det seg at han hadde begynt å få tilbud om jobber igjen. Godt betalte jobber fra dette kriminelle miljøet sitt. Og så ble han fristet, og vi var ikke klar over dette, til å ta en jobb, og han tjente gode penger. Og så fikk han tilbud om en jobb til, og han tok en ny jobb, og han tjente gode penger. Og etter hvert så mistet vi tak i han, og vi dro hjem til han, husker jeg, og vi snakket med han, men han var helt åpenbart, han tok et valg, og han valgte rett og slett den rikdommen som han nå stod overfor, og som han fikk tak i også.
Han valgte rikdommen fremfor fred med Gud, og Jesus er en fantastisk himmel. Så vi hvordan det ble ferieturer, dyre ferieturer, mer alkohol, dame, og inn i kriminell aktivitet igjen. Forferdelig smertefull. Men han ble rett og slett forført av rikdom. Og han er ikke med i våres rekke den dag i dag. Dette er 40 år siden og mer siden. Så sånne ting skjer iblant oss. Og dette skjer også i menigheten. Ikke at vi dras inn i kriminell aktivitet, men rikdommen blir så overveldende for oss at mange mennesker holder seg vekke fra menighetene på grunn av velstand og rikdommen i samfunnet vårt. Det har vi også sett. Og i det gamle testamentet så advarer Gud Israels folk og sier når dere kommer inn i dette rike landet, dere får del i all rikdommen og i all velstand, så må dere passe dere at ikke dere glir bort fra meg. Det sier Gud. Han snakker om rikdommens forførelse helt ifra begynnelsen av, og Jesus tar igjen. Så jeg preker ikke imot velferdssamfunnet. Jeg er veldig glad for at jeg lever i det som trolig er verdens beste velferdssamfunn. Men vi som er frelst, vi må ikke glemme at dette også er en snare og en forførelse. Det tar folk bort ifra Gud. Rikdommens forførelse er en ting som fører folk bort fra himmelveien og over i den brede veien som til slutt fører i fortapelse. Så er det en annen ting også som jeg har lyst til å nevne. Og det at det, og nå skal vi gjøre litt av vandring gjennom noen bibelverser. Vi skal gå til Lukas 24 først. Lukas 24. Noe av det som jeg ser også kommer inn i kristne sitt liv i dag, det er rett og slett generell synd. Og grunnen til det, tror jeg, det er at mitt inntrykk er at i mange moderne menigheter i dag prekes det nesten ikke omvendelse. Prekes nesten ikke omvendelse. Jeg besøker jo mange møter, og jeg leser magasiner, jeg ser program på TV, kristne program, men jeg ser veldig lite generell forkynnelse i dag om omvendelse bort fra et liv i ugudelighet og umoral og synd, og over til et nytt og hellig liv. Den forkynnelsen er veldig mye vekke, det er mitt inntrykk. Men her skal du se hva den første kristne prekte. Dette her er Lukas 24, 46 og 47. Jesus gir dem her misjonsoppdraget, og han sa til dem, så står skrevet, at Messias skal lide og oppstå fra de døde på den tredje dag, og i hans navn skal omvendelse og syndenes forlatelse forkynnes for alle folkeslag, også nordmenn, fra Jerusalem og utover. Men legg merke til at han sier omvendelse og syndenes forlatelse. Det ser ut som omvendelsen er veien inn til syndenes forlatelse. Disse tingene henger sammen. Og hvis du ser i apostelgjerningene 2, 37 og 38, apostelgjerningene 2, 37 og 38, så står det sånn, men da de hørte dette, stakk det dem i hjertet. Og de sa til Peter og de andre apostlene, hva skal vi gjøre, brødre? Peter sa, hør, omvend dere, og enhver av dere la seg døpe på Jesu Kristi navn til syndenes forlatelse. Så skal dere få den hellige ånds gave. Du ser at omvendelse er starten på hele denne prosessen. Vend om, ta imot han, bli døpt i vann, knytt dere til Jesus. Men det starter med omvendelse, og de er helt tydelige på det. Og hvis du også ser i 3.19, apostelgjerningene 3.19, nå er det Peter som preker på nytt, og i en lang preken så sier han, fatt deg et annet sinn og omvend dere, og hør på dette, for at syndene kan bli utslettet. Du ser at det omvendelsen fra det tidligere livet er forutsetning for å komme inn i Guds rike. Omvendelsen må prekes. Og hvis du ser i apostelgjerningene 26, så får du se noe av det samme. Her er det Paulus, apostelgjerningene 26, 17 og 18. Her er det Paulus som får sitt kall og sitt misjonsoppdrag og tjenesteoppdrag. Og det står sånn, 26, 17 og 18. I det jeg frir deg, sier Gud til han,
fra folket og hedningene som er sendere til, for å åpne deres øyne, se på dette da, så de kan omvende seg fra mørke til lys, fra Satans makt til Gud, for at de kan få syndenes forlatelse og arvelodd blant de hellige og så videre. Så du ser, den prekte en helt tydelig forkynnelse som startet med omvendelse fra synd, umoral, omvendelse fra et gammelt liv og over i Guds rike. Gjennom omvendelsen så bryter vi djevelens makt over livet vårt, og så knytter den hellige ånd oss inn i Guds rike. Det skjer gjennom omvendelsen. Men det som skjer i dag er mitt inntrykk, og jeg skal være veldig varsom med dette, men mitt inntrykk er at i mange menighetssammenhenger så dras synden fra det gamle livet inn i menigheten og inn i det nye livet, og det fungerer aldri. Fungerer aldri. Du kan ikke dra med deg det gamle livet inn i det nye. Du kan ikke stå med en fot i verden og en fot i Guds rike. Da mister du alt. Du må vende dem fra det gamle livet. Du må vende ryggen til synd og umoral, og så må du ta imot han, og så må du leve det nye livet. Og hør hva jeg sier nå. Du må også holde fast på dette hvis du en dag skal inn i Guds rike. Du må ikke begynne å lefle med det gamle. Det tar det bort fra Jesus. Synd ødelegger Guds liv. Og så må jeg si at jeg vet jo at dette er vanskelig. Synd er veldig vanskelig. For til og med Hebreerbrevet snakker om synden som henger så fast ved oss. Men det er noe som bryter det vedhenger likevel, og det er omvendelsen. Det er bekjennelsen. Og det er et uttrykk som Paulus bruker i slutten av 1. Korinterbrev 15, etter disse 50. verser, langt ute der. Der bruker han dette uttrykket: dødens brodd er synden. Og Hebreerbrevet sier, som henger som fast ved oss. Og jeg tror på verbal inspirasjon i Bibelen. Det er en grunn til at Paulus ikke sier syndens eller dødens nål. Den er stikket. Men han sier dødens brodd. Og brodden henger fast i oss. Det er det som er poenget. Og brodden er en veldig farlig, en litt smart sak. Farlig sak. For det er nemlig sånn at hvis du blir stukket av en bie, det er enten bio eller vepsen som mister brodden, så stikker den det, og så setter mothakerne seg fast i kroppen din. Og der sitter den fast. Og da drar denne vepsen da brodden ut av kroppen sin, og så faller den ned og dør, men brodden blir sittende igjen. Og det rare er at giftposen som henger fast ved den brodden, den har sitt eget pulsslag, sånn at den fortsetter å pumpe gift fra giftposen inn i kroppen din, fordi den henger fast. Sånn, sier Paulus, det er derfor han bruker dette bildet, sånn virker syndens gift i våres liv. Hvis brodden ikke blir tatt bort, så vil synden fortsette å pumpe inn i ditt liv, så du mister frimodigheten, du mister gleden, du mister salvelsen, du mister alt det som gjør at Guds liv er et fantastisk liv. Men hvis du holder fast ved synden i livet ditt, så blir det et forferdelig kjedelig Guds liv. For der er ikke, du har ikke trykket, du har ikke salvelsen, du mister frimodigheten, for du lefler med synden og du lar brodden henge fast. Det vil til syvende og sist kunne føre deg inn i en fortapelse. Du må holde fast på han, sier Bibelen. Og da må vi vende oss om fra noe og inn på et nytt og hellig liv. Den første kristne prekte omvendelse som en betingelse for syndenes forlatelse. Det er veldig alvorlig. Vi må preke omvendelse fra det tidligere og inn i det nye, og så må vi bryte med det gamle, og det er da vi får oppleve gleden i frelsa. Det er da vi får oppleve gleden. Det er da livet starter. Og dette skal vi holde fast på, sier Bibelen igjen og igjen. Jeg må nesten si halleluja. Siden dere ikke sier det. Hebreerbrevet, jeg har to punkter igjen bare nå. Hebreerbrevet, det er et brev som var skrevet til hebreere, altså
jødekristne i Jerusalem, det som vi gjerne i dag kaller messianske jøder, som var kommet til tro, som hadde forlatt loven, hadde kommet inn i nåden. Og så går det noen 2-3 tiår, og dette er antagelig skrevet like før år 70. 70, det var jo dette året når Nero slo veldig til, og tempelet, og han kastet seg over jøder og kristne, og det var en forferdelig tid. Men dette brevet er skrevet like før, og det er skrevet til de kristne, om vi kan kalle det det, i Jerusalem, blant jøderne. Og dette brevet er skrevet inn i en situasjon der menighetene nå hadde levd noen år, noen få tiår, men forfølgelsen tiltok, og mange kristne var begynt å gi etter for det presset, og gikk tilbake til jødedommen, og dermed tilbake til loven. Altså ut av nåden og ingen i loven. Og det er det Hebreerbrevet beskriver som vi må ikke forlate vår egen forsamling som noen har fått for skikk eller fått for vane. Underforstått, den var i ferd med å forlate de kristne menighetene og var i ferd med å gå tilbake til det gamle, til jødedommen. Og fristelsen den gangen var, det er ikke så relevant for oss, men fristelsen den gangen var at jødedommen fortsatte jo i Jerusalem parallelt med menighetene. Tempelet var i drift igjen. Antageligvis hadde de sydd sammen forhenget som revnet, vet vi. Men det var sydd sammen, og det var i gudstjenestene var i drift igjen. Prestene hadde disse fantastiske klærne som vi leser om i det gamle testamentet. Og det var veldig mye stort og flott i det. De kristne hadde det mye enklere. Altså enklere fremtreden og husmøter og sånne ting. Men det var ikke dette veldig store over det. Så nå begynte noen av de kristne å bli lunkende, og de sto ikke lenger imot forfølgelsen, og så gikk de sakte tilbake til jødedom og til loven. Og mot denne her returen, dette frafallet, skriver så Hebreerbrevet. Og Hebreerbrevet tegner et fantastisk bilde av Jesus og nåden, i forhold til loven, når vi kommer litt ut i brevet. Men i begynnelsen av brevet, så kjenner du forfatteren sin nød over den situasjonen, at så mange var begynt å gli vekk og gi slipp på det de hadde. Og da skal vi lese bare noen få vers i begynnelsen her. Det er Hebreerne 2.1. Derfor må vi så mye mer holde fast på det vi har hørt, for at vi ikke skal drive bort fra det. Derfor så må vi så mye mer holde fast på det vi har hørt, for at vi ikke skal drive bort fra det. Når han skriver drive bort her, så bruker han det samme uttrykket som en båt som driver av, fordi han har for dårlig fortøyning. Og det er sånn at hvis en båt er for slakt fortøyd, så ligger været og vind og bølgen og rykk i fortøyningen, og litt etter litt så løsner det, og etter en tid så bare driver han av. Og da er ikke det sånn at han nødvendigvis planla det eller ville det, men han ble bare tatt av strømmen, og så ble han borte fra fortøyningene. Derfor er det så viktig, som han sier her, holde fast. Vi må være sterkt fortøyd til Jesus, så vi tåler forskjellige vær og prøvelser, og likevel velge å holde fast på han, for han er til syvende og sist veien til en fantastisk himmel. Og i 3.6, Hebreerne 3.6, men Kristus som sønn over Guds hus, og hans hus er vi, så sant vi holder vår frimodighet og det som vi roser oss av, fast inn til enden. Ser at det han oppmuntrer, hold fast på det dere har. Og i vers 12-14 i samme brev, samme kapittel, Hebreerne 3, 12-14, så skriver han sånn: Se til brødre at det ikke i noen av dere er et ondt, vantro hjerte som faller fra den levende Gud, men forman hverandre, altså oppmuntre hverandre, hver dag så lenge det heter i dag, for at ikke noen skal bli forherdet gjennom syndens svik. For vi har fått del i Kristus, så sant vi holder den første fulle vissheten fast inn til enden. 4.2 Bare viser deg hva som ligger på hjertet til forfatteren her. 4.2 For det glade budskapet er også forkynt til oss, sånn som for de andre, men ordet som de hørte ble dem til ingen nytte, fordi de ikke ved troen var smeltet sammen med dem som hørte det. Vi kan altså forgjeves komme til troen,
hvis ikke det smelter sammen og vi holder det fast. 4.11. La oss derfor gjøre oss umaksige, for noen ganger så er det også kamp. Vi må ikke glemme det eller se vekk fra det. La vi gjøre oss umak for å komme inn til denne hvilen da, som er himmelen, for at ikke noen skal falle fra etter samme eksempel på vantro. Og så tar vi også med 6.11 og 12. 6.11 og 12. Men vi ønsker at enhver av dere skal vise den samme iveren for den fulle vissheten i håpet inn til enden, for at vi ikke skal bli treig, men etterfølge den som med tro og tålmodighet arver løfter. Og så begynner han da å male Kristus ut i noen kapittel her som er helt fantastisk, som en medisin mot det å gå tilbake til det gamle livet. Skal jeg si det enkelt sånn. Så Jesus er alltid svaret. Og budskapet i dette kapittelet, eller i dette brevet, det er: det holder ikke at vi en gang ble frelst hvis vi ikke også holder fast på det vi har. Og da kan ikke vi forlate Jesus og gå tilbake til det gamle livet. Selv om det er noen ganger er det et villa valg. Jeg vet folk som har bestemt seg for jeg forlater Jesus, jeg går bort fra Gud. Mens andre ganger så bare driver vi av. Vi bare blir borte, så går det måneder, det kan gå år, og så plutselig så skjønner vi har mistet troen. Da er det vi må formane hverandre så lenge det heter dag. Hold fast på det du har fått tak i. Jesus er vidunderlig. Og helt til slutt, det siste punktet mitt, og dette er generelt til alle troende egentlig. Jeg husker, er det noen som har gått på speideren her? Oi, en speider bak i kroken. Ja, da er vi i hvert fall to. For på speideren, der var vi på hike, som det heter. Det er ikke, hike er ikke sånn på speideren. Der er det overnattingstur. Vi er på hike på overnattingstur, har med ryggsekk, telt, og så går vi til en leir. Og la vi tenke oss at leiren ligger, da er ikke litt av vestover her i terrenget, la vi tenke oss at leiren ligger sånn vestover, da vi vet at vi skal gå 2 mil, og vi skal vestover. Og så begynner vi å gå mot det målet. Ukjent terreng, ukjent område. Da vet vi at det er 3 ting som gjør at vi ikke klarer å holde kursen. 3 ting gjør at vi vil vike av fra den rette kursen. Det ene er disse naturlige forutsetningene, som at de aller fleste høyrehenter, og dermed så høyresiden er dominant, så har du en venstre fot som er bitte litt mindre. Og da vil du begynne å vike av til venstre, så vil du gå i ring. Det er kjent for alle. Går du det vil, så går du i ring. Hvis du er venstrehent, så er det omvendt, da går du mot høyre. Men det er altså noen sånne naturlige forutsetninger. Og sånn er det også i det åndelige livet. Det er noen naturlige ting i oss som gjør at vi vil bomme på målet hvis vi går uten hjelp. Og disse naturlige forutsetningene, det er den fallende naturen i oss, det er fornuften i forhold til troa, det er kjøtt i forhold til ånden. Ting vil ta oss på avveie, og vi klarer ikke å holde kursen mot målet. Det andre som vi får oss til å bomme på målet, det er når vi har ryggsekk. Og det har vi alltid når vi er på haik. For den gjør at du går og vagger mer. Og vekta av den gjør at du går til stødig, og så går du også ut av kurs. Og sånn er det også med livet vårt. Noen ganger så har vi med oss en bagasje som er så tung og så er så problematisk at vi klarer ikke å holde den åndelige kursen mot himmelen helt av oss selv. Det kan være sånne ting som tanker rundt lidelse, sykdom, smerte, bitterhet. Hvorfor skjedde det? Hvorfor var ikke Gud der? Så drar vi med oss en vanskelig bagasje. Så kan det være sånne ting som svik, avvisninger, skamfølelse. Det skaper følelser. Følelser er ingen god rettesnor. Så bagasje gjør at vi sporer av fra veien. Og det siste da, det er sidevind. Når du får en sidevind med regn, så flytter du ansiktet unna, og så trekkes det ut av kurs. Og det kunne vært mye å sagt om lærevær i våres tid. Rare, merkelige, vanskelige lærevær. Som sidevinner som vil ha oss litt på avveie fra det sentrale. Men det er bare én ting som kan få oss til å gå rett mot vest, og det er kompass.
Har du kompass, så går du akkurat dit du skal. Kompasset hjelper deg til å holde kursen, og da har ikke det noe å si om du går inn eller andre veien av forskjellige forutsetninger. Bagasjen kan dra deg hit og dit, sidevind kan komme, men hvis du følger kompasset, så kommer du dit du skal. Og kompasset er jo Guds suverene ord. Ikke sant? Så det kan godt hende at det når jeg skal tale her neste gang nå, som er om 2 uker, så tror jeg at vi skal tale om hvordan vi kan lese Bibelen på en sånn måte at vi får større utbytte ut av bibellesninger. For Bibelen er helt nødvendig, det er helt nødvendig rettes nå, det er den eneste som holder oss på den rette veien. Det skal vi komme tilbake til om 2 uker. Så ta imot dette som jeg har delt med dere nå. Som jeg sier, jeg føler jeg har talt til et menneske, enten her eller som sitter og ser oss. Og hvis dette har gått til et menneske som ser på dette, og du kjenner at du kjenner igjen i dette, så har jeg lyst til å oppmuntre deg til å ringe meg på 41 44 87 49. Jeg vil gjerne snakke med deg om dette. Må Gud velsigne deg og oss alle i Jesu navn. Så ber vi. Herre, vi takker deg for ditt ord. Vi takker deg for rettledningen i ditt ord. Vi takker deg for veiledning. Vi takker deg for formaningen, Herre, om å holde fast på det vi har gjennom alt, Jesus. Og jeg ber om at hvis dette har gått til et menneske, Herre, sånn som jeg har fått fornemmelsen av, så skal du skape dine dragninger tilbake til det, inn igjen i nåden, omvendelsen fra det som er ferdig med å dra vedkommende bort, og så ber vi om seier og fremgang i Jesu navn. Amen. Takk skal du ha. Det var fint å høre. Jeg håper at dere har fått noe også. Det finnes kraft i Jesus. Fint at vi kan høre Guds ord. Og vi skal også samle en gave i formiddag. Vipsen er 87338. Om det er enklere for deg å gi kontant, så det er fullt mulig til det også. La oss være med oss på den tjeneste nå. Gud velsigner hver enkel den glad giver. Selv kan du hjelpe oss, vær så snill og samle en gave. Vipsen er 87338. Og mens vi gjør det, så skal vi kjenngjøre det som ligger foran. Neste uke, onsdag, så blir det bønnemøte og liten bibelundervisning. Og om du har anledning, så du er hjertelig velkommen til det. Om du har tid og muligheter å komme, så bare komme onsdag klokka 19, så er det bønnemøte. Og så neste søndag blir det møte igjen klokka 12, og da er det Øystein som skal dele ordet. Riktig? Ja. Så vi skal se fram til det også. Ja, og så blir det overhøring til Andrea på neste søndag. Så la oss være med på de møtene som kommer, også det som var det sagt søndag etter, så kommer Per-Ole igjen, så vi skal se fram til alle møtene som kommer. Om du ser oss på Facebook, som vi bruker å si, om du har anledning og mulighet til å komme, så kom og bli med på alle møter som vi har. Og så klart, hvis du har ikke mulighet å komme, så vi skal fortsette sende direkte. Og la Gud rikelig velsigne den uken som kommer, at den uken skal være velsignet og produktiv, effektiv,
at vi først og fremst vandrer i tro og har den samfunn med frelser, at vi ser mot himmelen. Gud skal rikelig velsigne uken til hver enkelt den. Amen.